Thomas Sträthe, årets spiller først og fremst. Gratulerer så mye. Jo, takk for det. Det er andre, tredje året på rad? Andre året på rad. Hvordan er det å vinne en sånn pris opp imot andre storspillere som både Raymond Evensen og Mossin Olesen og disse gutta her? Nei, det er moro det, altså. Ja, det er jo, jeg synes det var jevnt i år. Mossin har vært bra i år, og Feriksen har kommet på slutten, så det var jo... Så har vi et par bra andre også. Det var moro det, å få den da. Ja. Det var så... I dag, i år, synes jeg har vært veldig mye bra spillere. Dere skal ut i NM-finale nå på lørdagen, Thomas. Hvordan ser du på den kampen? Nei, det blir en tøff kamp, det. Vi har spilt to ettmarseire, tror jeg, i serien, så det kommer til å bli jævlig tøft. Tuna har de møtte. De løper og kjører hardt dem, så... Det har vært en lang sesong, og når sesongen startet, så du for deg at dere skulle spille en NM-finale mot Tuna? Nei, egentlig har jeg ikke tenkt så langt da, men jeg håper på finale. Det er det jeg vil, så... Eller alle vil, så... Dere tok seriegull i år også. Det holdt hele veien fra holdt Sarpsborg unna denne gangen her. Det var ikke Sarpsborg som var nærmest engang. Holdt Tuna unna, nærmere sagt. Hvordan er det å ta både seriegull og en eventuell NM-titel? Er det... Nei, det hadde vært... Det hadde vært drømmesesongen, det. Ja. Du får jo ikke noe bedre enn det. Det er det vi håpet på. Når vi la i fjor, og fjor gikk det til helvete, og i år så får vi håpe det går i veien. Ja, det er en kamp unna, og det er på... Vi gleder oss alle sammen til søndagen. Ja. Er det noe du vil si til motstanderne Tuna, for å skremme litt unna? Jeg har egentlig ikke så mye. Vi har jo tatt to i år, og vi skal ha den tredje også. Spiller vi som vi skal, så vinner vi. Det er jeg ganske sikker på. Ønsker vi deg lykke til, Thomas, og så ses vi på søndagen. Takk for det. Kjell Egil Dahl, trener for Slevik. Dere har NM-finale til helgen mot Tuna. Hvordan ser du for deg den kampen kommer til å gå? Nei, jeg tror vi vinner selvfølgelig. Jeg kan ikke si noe annet. Nei, jeg tror det er jo to beste lagene i landet. Utifra serien, så jeg forventer at det blir en jevn og tøff kamp. Så tror jeg det blir veldig høy tempo. Dere har møtt Slevik i serien i år, og da dere slo dem borte, og så vidt jeg husker ble det uavgjort her i Gressvikhallen, stemmer ikke det? Mot Tuna? Ja. Nei, vi slo dem her. Slo dem her og slo dem borte også? Ja, dere har det psykiske overtaket. Hvor stort grunn, eller hvor mye legger du i det, at dere har vinnet i 2-2? Nei, det, jeg vet ikke. Det er vel en liten fordel, da. Og de vet jo seiersrekka våre, så jeg regner med at de frykter oss litt, men... Tuna er gode, så jeg har stor respekt for dem, så jeg tror ikke det spiller så veldig stor rolle akkurat der og da. Den som har det beste dagen vinner, tror jeg. Hvordan er stemningen i troppen før finalen? Nei, den er veldig god stemning i laget. Det har vært litt... Det er lenge å vente, synes vi. 4 uker for å spille den finalen, men vi har trenet bra, og guttene er i godt humør og gleder seg veldig, så... Så stemningen er ikke noe klager på. Hvordan legger du opp treningene når du trener såpass tett opp til en finale? Og det som du sier, det er en måned siden forrige kamp. Har dere hatt noen treningskamper siden siste semifinalen mot Sarpsborg og til i dag? Ja, vi har prøvd å få tak i motstandere. Da. Heldigvis stilte Greåker opp, og vi fikk låne av spillere av oss. Da. Så vi fikk igjen en treningskamp. Men, vi hadde vel lyst til å dra til Sverige og spille, men... Der er jo sesongen over, så det er vanskelig å få noe. Ellers har vi trent som vanlig og fokusert på å forsterke de tingene vi er gode på, egentlig. Mm. Ikke noe nytt, forberedt oss som vanlig. Er det noe spesielt dere legger vekt på med tanke på, altså terper dere mye powerplay, undertall i form av, eller noe som dere trener ekstra mye på før en finale eller før en kamp mot Tuna generelt? Ja, vi har trenet litt mer faste situasjoner nå enn vi har gjort før i sesongen. Når vi har hatt såpass god tid, så har vi trenet en del faste situasjoner. Da gjelder det frislag, innslag og powerplay og boxplay. Så det har vi tatt oss litt bedre tid til nå. Så. Ellers så trener vi på de samme tingene som vi har gjort ellers. Ja. Nå tror jeg vi sier tusen takk. Jeg kjenner oss og ønsker deg lykke til. Tusen takk.